Mikael Telle startet Telle Records i 1998. Før det drev han platebutikken Primitive Records, og hadde senere sin sosiale base og butikk i Nøstekollektivet på Nøste i Bergen. Plateselskapet Telle, som også har underlabler eller søsterlabler som Telektro, Elett og Primitive Records, har 53 utgivelser i katalogen fra band som Røyksopp, Annie, Kings of Convenience, Familien, Datarock, Captain Kaliber, Bjørn Torske, Rubies, Ralph Myers, Rassica og Young Dreams, og så videre, og så videre. Plateselskapet har hatt en stor innflytelse både nasjonalt og internasjonalt, og var en toneangivende force of nature rundt millenniumsskiftet. Mikael i dag 44 år, og i tillegg til å drive selskapet og andre prosjekter han også medeier og manager i Made. Mikael, velkommen. Takk skal du ha. Kjekt. Kjekt å ha deg her. Jeg tror bare vi kikker i gang, Ja, fylles. Hvordan ser du tilbake på den tiden, og da spesielt kanskje rundt Nøstekollektivet og Telle og alt det som skjedde rundt deg og din gjeng rundt før millenniumsskiftet og rundt 2000? Jeg i utgangspunktet en som ikke så veldig flink å se tilbake. Min drive ofte å dra fremover, men det var jo altså selve alt det som skjedde rundt Telle og når vi startet plateselskapet tilbake rundt 1998, så var jo det rundt det miljøet som vi hadde i platebutikken. At det var altså i utgangspunktet så var det en platebutikk som holdt til på Nedre Nygård, og vi ble kastet ut av butikklokalene i Nygårdsgaten for det at huseier mente det var mer en ungdomsklubb enn butikk. Og det var vel en ganske god beskrivelse på hva som skjedde i butikken, at det var mer en hangout. Vi hadde spillkonsoler, vi hadde plater, og ja, folk generelt, vi var SFO for hele det musikalske miljøet som vi var en del av. Så det var jo veldig fantastiske tider. Og så butikken ble lagt ned når jeg måtte gå i siviltjeneste. Men under den tiden så startet vi Nøstekollektivet. Da var vi litt flere som drev butikk sammen. Og så ble det en ny samlingsplass, som også var veldig bra for alle oss som var der. Og viktig for å rett og slett samle tanker og bekjentskaper og... Altså jeg tror jo, altså du har jo forskjellige måter, føler jeg, å se i hvert fall sånn musikalsk suksess på, eller hvor du kommer fra. Og jeg tror jo, for veldig mange så vil jo det der å være tilknyttet et miljø og komme organisk fram, være en veldig viktig del av deres suksess eller deres vei opp. Så jeg vil jo si at av alle de artistene som fikk suksess rundt den tiden, så var jo alle veldig unike, og alle hadde liksom på en måte sin egen karrierevei, men det å være en del av et miljø gjorde jo at når en fikk suksess, så fikk en annen oppmerksomhet, så fikk den tredje oppmerksomhet, og så kunne man backe hverandre, man kunne hjelpe hverandre. Så om en lager musikk den ene dagen, så lager en cover til den andre dagen, og er grafisk designer. Så det å være en del av en sånn scene tror jeg var veldig, veldig viktig for oss. Ja, for det var klubbkonsepter, festivaler, altså helhuset på kvarteret, liksom Delta House-vibber. Det gikk vilt for seg. Altså, ja, vi gjorde jo, altså det var altså vi begynte å arrangere festival på kvarteret, men det var det som var på 90-tallet, at det var jo veldig mye færre muligheter på 90-tallet nå. Altså, jeg husker det var sånn her, hvis det åpnet opp en ny kafé eller et nytt spillested, sånn cirka hvert 4., hvert 5. år, så var det en utrolig spennende ting. Nå det litt annerledes, nå åpner de opp ting med jevne mellomrom. Men så selv om ikke vi var studenter, så omfavnet vi veldig fort kvarteret, og var blant de første som hadde sånne helhusarrangementer der. Og da hadde vi festivaler for ca. 1500 mennesker da, inne på kvarteret. Og inspirasjonen var jo da denne her filmen Animal House. Så Delta-gjengen stemmer jo ganske bra. Ja. Og så var det salg av plater
och på butiken, det var ju Salga Spraybox och kan jag huska flera platssällskap och ganska stor sån DIY-kollektiv ond. Kan du fortelle litt om på en måte det strukturelle eller det kollektive, hvordan folk, altså hva var strukturen? Det var jo sikkert ikke noen sånn reell struktur, men hva skjedde på platebutikken, hva skjedde på klubben, hva skjedde i butikken? Nei, ja, nei, jeg tror ikke det var i hvert fall ingen som tror jeg tenkte over at det skulle være noe struktur, og det var mye vi ikke hadde struktur på den gangen, så det mange av oss som har lært den harde veien etterpå hva man skal gjøre og ikke skal gjøre. Men min rolle oppi det var jo det at jeg var den eneste som ikke kunne lage musikk, og ha ingen som musikalske komponenter i kroppen, så jeg ble veldig fort den som drev platebutikken, altså min kreativitet lå mer på det å starte plateselskapet, festivaler og sånne ting, mens det var jo mange ekstremt talentfulle folk som var rundt der, som var de musikalske og som lagde mye av musikken. Men samtidig som de lagde musikken, altså min beste kamerat på det tidspunktet, som dessverre døde ikke mange år etterpå, han var jo også hele musikkscenens grafiske designer, han var liksom musikkscenens en av de beste Tore Kroknes. Ja. Han DJ-et under navnet Erot, han hadde en av de beste klubbkveldene, så det var liksom, det fantes mange multitalenter i scenen, så nei, jeg vet ikke, det var... Og flere gode tegn også, altså Bjørn Torske er gode tegn, og Bjørn Torbjørn Brundtland, og... Ja, jeg tror Bjørn illustrerte veldig i hvert fall den første singelen til Røyksopp, så alle hadde liksom sine talenter, men jeg tror ikke det var noen sånn planlagt struktur, men det var få elementer å forholde seg til. Altså jeg drev butikken, vi hadde kvarteret som et studentsted og ble kjent med de som drev det på det tidspunktet, og så var det liksom eierne av Opera som var veldig supportive av oss, og så var det åpnet i Miles Ahead som også var veldig supportive, og så var det liksom det ble vel nesten en liten sånn firkant eller sirkel da, i byen hvor man kunne gå mellom disse stedene. Og det var stort sett de stedene. Og så var det selvfølgelig en god del sånn undergrunnsarrangementer og raves, og altså, det poppet opp litt sånne små elementer rundt omkring, som alt var en del av. Ja, for det var en slags timing i tidsånden også, som på en måte snakket i deres favør, vil jeg tro. Ja, altså... I hvert fall så var det sånn at altså, det var mye, altså, det jo interessant å se, for altså, byutviklingen har jo allerede gått litt grann, så det var enda flere spennende lokaler, enda tettere inn på bykjernen. Nå har jeg forstått sånn at det ganske mange som arrangerer ganske mange spennende fester fremdeles. Nå ikke jeg like flink å delta på de, men før så hadde du de liksom på Nedre Nygård. Altså du kunne bare gå til Nygårdsgaten, så fant du et spennende lokal å ha en fest i. Så det var liksom, ja, det skjedde mye på den fronten også. Hvordan finansierte dere utgivelser og prosjekter? Ja, nei, første penger, for å starte platebutikken, så søkte jeg lån om 100 000 kroner. Ja. Så da ble jeg sendt til banken av mine foreldre og sagt at nå må du gå og spørre om lån. Tok du på deg dress og... Nei, jeg var veldig naiv, men jeg tok heisen opp til bankdirektøren i DNB, så der hvor Media sitter i Bergen her nå, langt opp i etasjene, og spurte om lån. Og så var han veldig hyggelig med meg, så fikk jeg ikke lån. Ja. Men mine foreldre testet meg litt. Jeg var 18 år når dette skjedde. Ja. Så da hjalp mine foreldre med å ta lån etterpå, så tok jeg opp et lån. Så det var sånn jeg finansierte å starte butikken. Ja. Men de pengene svidde vi veldig fort av på alt annet enn plater i butikken, så det var ganske tidlig, ganske dårlig økonomistyring. Mens pengene for å starte plateselskapet, det var rett og slett de første festene på kvarteret, hvor vi samlet hele gjengen og sørget for at vi brukte billettsalget til å trykke plater. Men det som en ganske sånn viktig komponent fra den tiden jo, altså dette jo et tidspunkt hvor det, altså kommunikasjonen internasjonalt var jo litt annerledes, litt mer analog, om du kan si sånn, enn hva den i dag, sant? Altså det var jo,
ikke sant? Hvis du skulle være rask med kommunikasjon, så var det faksmaskin. Og mye av bestilling av plater var mailorder, du fikk liksom blader og sånn i posten. Altså det var en litt mer sånn fysisk tid da, sånn. Og det som jeg tror var litt viktig, at i Norge på det tidspunktet så var det jo ekstremt lite snakk om musikkeksport. Så det var jo liksom ikke noen kanaler internasjonalt. Det var veldig lite. Du hadde liksom Per Martinsen som gjorde det, og Geir Jensen som gjorde det litt fra Tromsø, og hadde litt sånn... litt import og litt sånn... Ja, altså, jeg husker ikke helt hva de gjorde med import, men de var i hvert fall ute, hadde gitt ut plater internasjonalt. Bjørn hadde allerede gjort det i Bergen, men det var lite sånne broer ut av landet, og det som viste seg å være liksom, det var jo ikke en planlagt situasjon, men siden jeg drev denne platebutikken, og vi var et miljø rundt den, så tørstet jo folk etter en viss type musikk, så vi endte opp å bestille alt det fra England, eller fra, altså hvis vi skulle ha techno fra Detroit, så måtte vi bestille det fra Detroit, hvis vi skulle ha det fra England, så var det fra England, så vi bygde opp noen kanaler da, sånn at når vi endte opp og skulle gi ut vinylen etterpå, så hadde vi på en måte bygd opp en distribusjonskanal uten egentlig å tenke over det. Så vi kunne egentlig bare sende våre utgivelser tilbake den veien vi kjøpte de andre platene. Og det var det som åpnet opp for oss til å kunne gjøre eksport, og så tror jeg vi overrasket ganske mange med å ha en mye mer internasjonal nettverk da enn folk flest. Men det var jo noe som kunne skje på grunn av at kanalene var litt begrenset og sånn. Så typisk sånn rough trade. Så de kjøpte fra rough trade, og så på en måte sendte det tilbake etter hvert, eller? Ja, vi dealet direkte med litt sånn små platebutikker, og kjøpte faktisk plater til vår butikk fra andre platebutikker og små distributører og sånn. Så jeg tror den biten der med jeg tror lærepengene, det kan fortsatt gjelde for i dag. Altså sånn at jeg tror at hvis du kjøper noe av noen, så bygger du opp et forhold, og så kan du kanskje selge noe tilbake. Og jeg tror liksom artister både nå og da har godt av å tenke sånn, ok, hvis vi inviterer dette bandet fra dette landet på turné, så kan vi kanskje være med det bandet på turné i deres land senere. Altså man har den utvekslingen, og det var det jeg tror veldig tidlig vi var ikke planlagt, men det var det som skjedde på en måte. Og det samme med klubbene her, med Agora, Miles Ahead og sånn, var at vi fikk penger til å booke inn internasjonale artister, og så endte plutselig våre venner å bli booket tilbake til London og andre steder. Sånn. Så jeg tror, ikke hensikten, men det var en heldig del av, en viktig del av alt. Men dere kom jo da med riktig, på en måte, riktig agenda da. Altså, dere var søkandes og ville ha noe, og så fikk dere lov til å gi tilbake også. Jeg tror det er viktig å være åpen og sulten. Hva med internasjonal presse da? For det var jo journalister her fra alle mulige plasser, og jeg har jo sett intervjuer i japanske blader, og hvordan kom det på banen? Det er jo, altså det som skjedde var jo at vi drev dette lille plateselskapet fra butikken, som het Tele Records, og vi sendte disse platene tilbake til, altså da var jo alt limitert og opplag, ingenting var digitalt, sånn at disse singlene som vi hadde da, som vi ga ut i 500 eller 1000 eksemplarer, de ble solgt på Rough Trade, en liten butikk i Soho i London som het Vinyl Junkies, og så ble de liksom et sånn kultobjekt. Så det som endte opp å bli var at, eller det som var litt sånn annerledes med det, vi ga de ut på dette lille vinylformatet, alle andre ga de ut på det store vinylformatet, så vi ble liksom sett på som en sånn liten, morsom, rar label fra Bergen. Så det vi endte opp med, at disse her platene ble lagt under disken, og kun solgt til kunder som fortjente det i London. Og så ble vi liksom en sånn favoritt blant plateselskaper i London. Så de prøvde å finne ut når vi kom med nye singler, og så ville de signe artistene til sine labeler. Så det var det som skjedde, at en del sånne A&R gikk på Rough Trade, fant Røyksopp-singelen, fant Annie-singelen, og så signet de. Så Røyksopp signet ganske fort til Wall of Sound, som senere ble liggende under Virgin og EMI. Kings of Convenience, de ble signet til Source, som også den gang lå under Virgin, tror jeg. Annie, hun signet til først en label som het Loaded,
og så senere til 679 som var under Warner. Så alle disse altså alle artistene, Ralph Myers gikk vel til USA først, til noe som heter Emperor Norton, men alle fikk ganske store platekontrakter internasjonalt, og da begynte pressen å komme hit. For da var jo PR-apparatet deres i gang, og alle ønsket å fortelle liksom den unike historien bak artisten. Okay. Så jeg tror det begynte å skje liksom ja, altså litt via på en måte. Ja, altså som en start til dette, når Røyksopp signerte til Wall of Sound, så signerte Wall of Sound også samleplaten fra plateselskapet mitt, som ble gitt ut som en del av kampanjen rundt Røyksopp, sant? Så da begynte folk å komme litt på grunn av den først, og så begynte de å komme for Røyksopp, og så begynte de å komme for Ralph Myers, og så på grunn av at han Tore døde, som også var kjæresten til Annie, så lot hennes album vente på seg, men når hennes album kom noen år etterpå, så var det liksom enda flere som kom. Så det var jo i forbindelse med disse utgivelsene, det at vi hadde signert i utlandet, at liksom, det var et apparat som satt i gang. Men altså før det så var det jo, altså Røyksopp ga jo ut plate under navnet Drum Island, før de ble Røyksopp. Bjørn Torsk hadde gitt ut noen anerkjente plater allerede. Tore og Bjørn hadde gitt ut flere singler allerede, så alt dette hadde jo en internasjonal kredibilitet, så det var allerede en fokus, men det var kanskje litt mer i dansemusikksjangeren, altså housemusikk, techno-delen av det. Mens når Røyksopp og Annie og alle, så ble det jo mye mer som moteblader, og altså det ble en mye større ting da. Kan du fortelle litt om Tele samleplate? Det kom i 2000. I hvert fall i Norge så var det en sånn ja, det var jo den solgte veldig godt og fikk gode anmeldelser, og det var jo på en måte en sånn den kommersielle liksom breakthroughen vil jeg si for Tele. Det ble litt allemanns eie da. Ja, altså det var jo Tele samleplaten ble først gitt ut i Norge, og så ble den gitt ut i en ny utgave gjennom Wall of Sound etterpå, hvor vi skiftet ut noen av låtene. Men ja, nei, det var en kjempesuksess i Norge, og den var jo, vi fikk jo veldig mye oppmerksomhet rundt den rundt om i verden også, så det var, presserunden var jo, det var på et tidspunkt hvor jeg måtte gjøre masse intervjuer som label-kurator da, kanskje på en måte også, så det var jo liksom alt fra, ja, å gjøre de største magasinene i England til at det var innom Paris, og det var i Tokyo, så det var liksom, altså, platene reiste jo langt. Og gjorde jo veldig masse, og det var jo, og så kom den liksom akkurat før alle slapp sine album etterpå, så det var jo, ja, det var kjempesuksess for oss, og i Norge så var det jo, jeg husker jo faktisk at jeg kom på noe, at vi måtte jo faktisk retrykke opplag hele tiden for den ble solgt ut, men det var jo også på et tidspunkt hvor CD var på sitt høydepunkt. Jeg tror platekompaniet var vel akkurat i gang, så det var liksom, eller hadde vært i gang litt, så de solgte masse. Ja, mye sånn kampanjer og... Ja, og så var det liksom, når Kvartfestivalen var vel fortsatt ganske sånn hot sted, så at hvert år så samlet jo veldig store deler av den musikkscenen seg i Kristiansand, så det var liksom mange parametre som falt på plass når den kom ut da. Ja, så fikk dere fortelle historien da, altså det var jo på en måte... Coveret var logoen, og inni så var det på en måte små papirlappar med coverene til alle 7-tommerutgivelsene som de hadde. Og så var det et collage, bildekollage. Jeg tipper at dere printet masse bilder og klippet ut, og på en måte der en stemning ble satt. Og det var, ja, det gjorde i hvert fall stort inntrykk på meg når jeg kunne se liksom sånn, åja, der er han fyren, og Ja, det er mange historier i den collagen. Ja. Men det var jo veldig inspirert av altså det var jo sånn, jeg følte jo sånn, i den butikken som vi drev var jo veldig sånn merkelig univers, for den var liksom, det var på en måte, den fulgte nesten sånn 3 musikksjangre. Det var ikke sånn at den hadde alt. Men, det var liksom, men de 3 musikksjangrene var ganske forskjellige. Det var liksom punkrock, hiphop, og så var det liksom elektronisk musikk som house og techno. Så det var liksom de sjangerne. Men så alle som var en del av det var liksom inspirert av de forskjellige tingene. Så for eksempel Tele-samleplaten, altså den collagen var jo inspirert av gamle punk-covere og liksom sånn. Så man hadde liksom litt sånn attitude fra alle kanter, og det er jo det som
jeg føler gjør Bergen spesiell I dag, og som gjorde det spesielt da, at det så liten plass. At du kan ikke liksom rendyrke den der strømlinjede, cleane looken for det labelet, og så det en punkrock, det bare den der shabby greia der, sant? For det var ironisk nok, så var det, når jeg startet en punkrock-label og hardcore-label senere, som het Primitive Records, da ville alle de bandene, de ville bare ha cleane cover, super fotosessions, alt sånt der, mens mer av punk-attituden lå jo kanskje mer I techno-house-scenen, hvor det var klipp og lim og stjele litt og sånt. Så jeg mener, det var det litt sånn fine med Bergen, at du kan ikke liksom, altså det for liten plass til å dyrke en ting. Ja. Så det coveret var litt sånn, akkurat den collagen var I hvert fall inspirert av gamle, masse punkskiver som vi hadde I butikken. Det vel litt sånn I Bergen at du kan på en måte, du må liksom ha på deg gummistøvler litt, og du har på en måte ikke den her muligheten til å være 100% glamorøs. Eller, veldig lite glamour I Bergen. Nei, det liksom sånn, ok. Det blir spank I dag også, liksom. Ja, men jeg tror jeg tenker på det. Altså, finnes det noen arrangement I Bergen hvor du kan gå på rød løper? Altså, det eneste når Oslo kommer til Bergen I form av den her, hva heter det? TV-prisen. Men det jo det eneste anledning hvor du kan ha rød løper. Kanskje Bergen kino, men da forter seg folk inn, for det sånn sidevind som kommer. Jeg tror bare ikke det plass til rød løper I Bergen. Mikael, hvis du hadde vært 18 år I dag, og skulle starte ett platsselskap og bli arrangør og gjøre på en måte det du hadde gjort, hva tror du hadde vært den største forskjellen? Ja, altså jeg tror på mange måter det mange forskjeller, men det det samme fremdeles. Altså teknologi og alt sånn, altså tilgjengeligheten for altså verktøyene annerledes da, sant? Men jeg tror fremdeles det viktigste å skape og eller oppdage eller være med å skape disse her ungdomsklubbene, som jeg kaller det. Altså, ungdomsklubber kanskje et feil ord, for det jo kanskje mennesker I 20-årene, kanskje opp I 30-årene, og ned altså, eller tenårene, men det handler om å finne disse kreative miljøene og sørge for at man med å få de til å spire, altså hjelpe de. Og jeg tenker sånn, det ikke noe man kan ikke nødvendigvis bare gå inn og skape et sånt miljø. Man må ha et passion for noe, og så må man bygge det opp med andre som har passion med deg, sant? Så jeg tror jo det å trekke sammen med andre mennesker, altså det var jo det jeg tror var elementet når vi startet rundt, altså på midten av 90-tallet, begynnelsen av 90-tallet, når alle dro inn fra alle forstedene I Bergen for å gå på raves I forskjellige kjellere rundt om I byen, så var det faktisk ikke et miljø I sentrum. Det var liksom, du møtte mennesker fra Fyllingsdalen, Åsane, vi kom fra Fana, og så møttes vi, og så ble vi et miljø. Så jeg tror ikke, du kan ikke skape det nødvendigvis automatisk, du kan ikke bare lage et sånt miljø, men du kan være med og legge til rette for det da. Og det jo noe som jeg tror ville vært naturlig, at du fant. Altså, nå har du Vers Libre som radiostasjon, du har 777 som gjør en butikk, e-sportlag, plateselskap, så de har laget seg litt sitt miljø. Du har Most Likely som mer sånn techno-house-miljø som også liksom samler seg. Så hvis, enten om du samler deg under et navn, eller om du finner et fysisk lokale hvor du henger ut, eller så tror jeg det viktig å liksom finne miljøene, og så være med og gjødsle de, eller få de til å spire og gro. Og der tror jeg liksom, for eksempel, altså, igjen, eller, altså når vi vokste opp, så var det ikke så mye hjelp vi fikk I starten. Det var liksom eierne av opera, eierne av, altså det at vi fikk lov å eksperimentere litt på kvarteret. Altså de tingene der gjorde at vi fikk gjøre litt, men etter hvert så jo kommunen at vi eksisterte, så begynte vi å få litt støttepenger, og det jo den der, det å bo I en sånn liten by som Bergen, hvor du altså kommunen såpass liten da, så det ikke umulig for kommunen å nesten oppdage med litt hjelp de miljøene som altså det kan være Brak sin rolle, det for den saks skyld, men at man da sørger for at når man finner de, at man med å hjelpe de litt, med litt støtte, litt økonomisk hjelp for å liksom skyte litt ekstra fart. Det tror jeg ville vært med å skape veldig masse spennende, og det jo
Så for min del nå, altså jeg gjør jo egentlig på mange måter det samme nå. Jeg har nettopp nylig startet opp i en festival hvor jeg dyrker liksom min interesse for dansemusikk og DJ-kulturen. Så nå håper jeg å samle det miljøet et sted, sånn at vi kan møtes oftere, snakkes mer, legge planer sammen, eller få høre om hverandres planer. Så det handler om å skape sånne steder. Men også, altså jeg synes jo, det var en del år tilbake hvor Bergenfest for eksempel bestemte seg for å booke mye mer lokale artister. Og det har jo hatt ekstremt mye å si for store deler av Bergen. Så det handler liksom om å finne de møteplassene, og så gjødsle de miljøene som på gang. Og da det jo, altså det mange, for å name-droppe da, så det jo Verdslivet radiostasjonen, Jungelen og den ungdomsavdelingen som de har med Jung, Most Likely, 777, altså Vibbefanger. Det mange Name-dropping alarm. Yes. Ja. Yeah. Det jo sånn, som du sier også, når det var i startfasen, hvis dere hadde fått, la oss si, 10 000 eller mindre summer, så hadde dere kunnet bruke det til veldig mye, mens etablerte større firmaer, de trenger mye mer. Men på grunn av at dugnadsånden ligger så i bunnen der, så kan, hvis da noen spotter en på en måte en gjeng då, eller en kulturmøtesplass med potentialet, så kan lite penger få det til å nå veldig langt. Ja, jeg tror bare nesten bare det å liksom få litt sånn anerkjennelse og skryt og gjerne litt mindre midler. Alt det med å hjelpe til. Altså det lite sånn, altså hvis du full av energi, du holder på med noe du sterkt tror på, så skal ikke det så mye til for å puffre litt lenger. Nei. Altså du allerede inne på en god bølge og vind i seilene, så liksom, hvis folk bare kommer inn og hjelper deg med litt ekstra vind i seilene, så når du bare mye lenger. Så, avslutningsvis her, hvis du skulle ha noe råd til dagens unge entreprenører, nå har du vært i game i 20 år. Ja, 25 år. 25 år. Det må jo være en drøm for unge å vite at man på en måte, tross at det har gått litt opp og ned, så har du på en måte levd av det her. Du har jo på en måte live the dream, som de sier. Hvis du har noe råd der til de som nå i begynnelsen av sin karriere. Altså, jeg tror jo at, altså, jeg har jo alltid sett på det her som å være litt naiv, som noe litt positivt. Altså, nesten sånn, jeg vet ikke, jeg prøvde å forklare det som nesten å være litt sånn kynisk naiv, om det går an å si det. Men at du, sånn at du liksom, skal du nå frem, så må du tørre å ta noen sjanser. Og det å ta sjanser, da kan du jo brenne deg skikkelig. Og det har jeg gjort, og det har de fleste rundt meg gjort også. Så jeg tror det at det å gjøre feil en viktig del av veksten da, i det du holder på med. Og det finnes gjerne hvis du genuint tror på det du holder på med, så finnes det en vei videre etter at du har brent deg et par ganger. Nå håper jeg ikke folk brenner seg på like måte sånn som det vi har gjort, med å plutselig sitte i milliongjeld og liksom måtte komme seg ut av store økonomiske kriser, men alle de tingene med på å altså, ta noen sjanser, tørre å arrangere den konserten, tørre å gi ut den utgivelsen. Bare ha tro på det du gjør. Jeg tror bare liksom det å tørre å ta noen sjanser og vite at det finnes. Jeg tror de fleste jeg kjenner som holdt på i 20, 15, 20, 25 år og lenger, har alle vært på et par skikkelig nedturer. Men det har bare vært med å skape den de og så har det vært en bonusbagasje senere, for at du har liksom lært noe, og kanskje til og med bygget opp noen kontakter eller noe sånt i prosessen. Så selv om det går litt dårlig, så finnes det en vei frem. Man bare tror hardt på det, og være litt naiv. Det må du faktisk si inn til kamera. Være litt naiv. Du, tusen takk for at du kom og delte litt av din historie og litt av din visdom. Lykke til videre. Takk. I 2021. Og så får vi kanskje ta en ny preik om 25 år. For å se hvor vi da. Jeg tilbake i 2046. 2046. Se dere da.
Takk skal du ha. Takk skal du ha.